gambling state. But if you're only on the take, don't ever state your mind. If you're only on the make, that's a pretty sorry state. And trying to be kind, oh, they call that a state of mind. Tell me about the state of the future. Any state you like. If you want to be in a state, that's a big choice you gotta take. If you want to be in the states, pick any state you like. Plenty of states to be in. How about the state of mankind? Thank you.
Ja, jeg har vært så heldig å få en ny musiker i studio. Dere har også vært heldige på resten. Han har med seg CD-er. For å være helt ærlig så var Fischermann et ukjent begrep i musikalsk sammenheng. I hvert fall i mine øyre. Helt til både man og CD-en dukker opp og ned og blåser vår. Siden dette sikkert gjelder andre år, samtidig er det rett kan ses på en presentasjon. Hvem er Fischermann? Fischermann er Øyvind Aga fra Hommersåk på Sandnes. Ingen profesjonelle musiker, men det er bare på hobbybasis. Det er jo gitarinstrumentet mitt, og jeg har spilt gitar i 20 år. Og skrevet musikk i 10 år, cirka. Det har blitt bare liggende hjemme, da, den skrevne musikken. Men de siste 2 årene så har jeg jobbet i studio en del, og ja, lagt litt demo-taper og sånt. Men nå har det blitt en plate ut av det. En maxi-CD-single med 4 sanger på. Og den foreligger nå ute i de fleste butikkene i hele Rogaland. Vi kommer tilbake til den. Men Fischermann, det er altså bare deg det? Det er bare meg, ja. Jeg er alene som artist, men når jeg har lagt plater da, så har jeg jo hatt med andre musikere som har spilt diverse andre instrumenter da. Studiomusikere altså? Ja, studiomusikere hos Vest Audio der som plater er blitt lagt det. Du sa 20 år som musiker. Har det vært 20 ensomme år det da, eller har du band-erfaring? Ja, ikke så veldig mye. Det har jo blitt, jeg har spilt sammen med mange og vært i det tradisjonelle kjellerband, og da spilt med forsterker så det er lett fyr i. Men det er liksom nå de siste 2-3 årene at jeg har gjort noe mer sånn alvorlig ut av det da. Og da har du vært alene? Da har jeg vært alene, men hatt med mange bra musikere. Det var jo denne CD-en. Du har jo, som så mange andre, fått stoffet ditt ut på CD, en maxi-single-CD. Denne er gitt ut på ditt eget plateselskap. Spørsmålet er jo obligatorisk og ikke særlig fantasifullt. Men hvorfor har du gjort dette her, og hva er det du vil oppnå? Altså, jeg er jo en artist som er på et helt nybegynnerstadie, og når jeg skal gi ut musikk, og du ikke har kontrakt med et plateselskap, så det er veldig liten økonomi også i dette her. Og det er jo omsetningen da som sirkulerer inn forbi meg selv da, og mitt plateselskap, så du kan disponere over alt. Og alt kommer direkte inn til plateselskapet, så jeg eier selv. Og jeg kan disponere det videre selv også, så jeg bestemmer over alt selv. Og skal du ha kontrakt med et stort plateselskap da, så må du være nok så kjent i hvert fall, for at du skal kunne klare å få noe tilbake igjen av det. Har du tenkt å ut i andre artister enn deg selv på dette selskapet, eller blir det et Fischermann-selskap? Det blir et selskap som kun Fischermann-musikk blir gitt ut på, og ja, ambisjonene videre er ikke å bli så veldig store med det heller, men holde det på det lokale planet foreløpig i hvert fall, og prøve å se om det er mulighet for å bygge det opp gradvis. Så vidt jeg forstod, så hadde du et litt mindre opplag enn vanligt på den CD-singelen. Du har trykt den opp i 500, var det ikke så? Jo da, og dukke opp som er helt ukjent under en fillehau, det er jo en sjanse å ta, og med et eget finansiert prosjekt, så skal det jo svare seg litt også da. Men de 500, de glir jo litt allikevel, og men jeg er jo glad for at jeg ikke har lagt et større opplag allikevel til å begynne med, for det er jo, du må jobbe hardt for å være ukjente musiker, spesielt når du jobber med det bare på hobbybasis da. Nå skal vi ta og hive oss på en lokal musikkvideo for å få glede av våre seere, og du skal få lov til å velge den. Hva er det du tar for noe? Ja, det er jo andre band også i Sandnes da, som jeg kom ifra. Og vi har jo det pene band, så er et band som jeg liker veldig godt. Nå synger jo jeg på engelsk, og de synger på norsk. Det er jo litt stilig at, ja, det er jo mange artister som synger på engelsk også, men at noen bruker dialekt, og de gjør jo ikke disse, men de bruker, synger på norsk i hvert fall. Og det er en veldig bra gruppe, så jeg har lyst til å se på video. Vi hiver de på. Hele natten lengter etter
drømmer om min kjære. Ja, etter denne lokalvideoen er vel tiden inne for å snakke video. Nå å gå inn på hvem som har fått oppdrag med å lage din video, det gjør vi ikke. Men du er altså i ferd med å få produsert din egen musikkvideo. Det er jo et skritt de færreste lokalartister tar. Hva er det som har gjort at du tar dette skrittet, og hvordan har du tenkt å få spredt den? Til hvem? Altså, det er jo de færreste artister som tar det skritt å lage en video, da, men det spørs hva du har tenkt å gjøre med musikken og sånt også. Og tilbake til dette her, igjen med at jeg var ukjent, og jeg har fått muligheten for å produsere en video da. Vi tror alltid at det er så veldig dyrt. Det er jo store firmaer som produserer videoer til svimlende summer. Men det går også an å gjøre dette på den måten som jeg har gjort, med et mindre foretak enn det også er like bra. Og når du får presentert musikken på en video, så får folk se det, de får se artisten, og når du er alene, så er det ikke alltid så godt å dra rundt på konserter og få med seg musikere alltid, og da ha en video å presentere, det er et must liksom for å få selge, tror jeg. Og jeg har også tenkt å distribuere det sånn som jeg har gjort med plater. Plateselskapet mitt er jo også et distribueringsselskap i seg selv, sånn at jeg gjør jo alt dette selv da. Så jeg kommer til å distribuere denne selv og presentere det for andre TV-selskaper og der det må være ene. Dette blir en lavbudsjettsvideo altså? Det blir en lavbudsjettsvideo, men kvaliteten blir høy. Da ser dere Fisherman på video med sangen Home to the Sun. Crossroads in the summertime, the wind was blowing soft and warm. On the radio they played our song that evening, and a whisper from the night tell about love. Take me home to the sun again, fly me round the moon. There's the eggs to see the past away too soon. Take me home to the sun again, dance away up in the stars. Maybe we can sit one day and dream on Mars.
sky and nights and days. Running in the flower fields in the springtime, and I still hear the echo of your voice. Take me home to the sun again, fly me round the moon. Where is the ecstasy that passed away too soon? Take me home to the sun again, that's the way up in the stars. Maybe we can sift one day and dream on Mars. Walking in the city streets alone again, I feel the autumn's coming close. Now we should dance and be together and sing the same old song again. Take me home to the sun again, fly me round the moon. Passed away too soon. Take me home to the sun again, that's the way up in the stars. Maybe we can